En av tilbudene som vi tilbyr i Åmli, det er toppidrett. Og mange av elevene som velger toppidrett, det er utøvere som spiller volleyball på fritida, enten på toppnivå eller som akkurat har begynt med det. Så alle elevene som velger toppidrett i Åmli har også klubbtilbud på kveldstid, som gjør at de kan trene borti 7-8 volleyballøkter i uka. Breddeidrett, det er for de som ønsker å holde på med mye forskjellig. Vi er raskt innom fotball, vi er innom innebandy, vi kan prøve litt kiting om vinteren, kanopadling, basketball, volleyball, styrketrening, utholdenhetstrening, mye rart. Veldig gøy, alle tre årene. Og du ser jo år for år at miljøet bare vokser og blir bedre og bedre. Friluftsliv som valgfritt programfag er jo Åmli den eneste til å tilby i Aust-Agder og i Vest-Agder.